Ja, da er det igjen en glede for meg å få lov å sitte her og overbringe hilsener og mye fine sanger og musikk og veldig mye bra innhold i disse sangene som vi sender herifra. Så det er veldig viktig å lytte til budskapet, da, for det er det. Ja, nå er det denne lørdagen. Vi har kommet helt til 1. juli, og vi er jo langt inne i ferietiden for mange. Og nå blir det ikke ønskesang de to neste lørdagene som kommer, men da kan dere glede dere over noen konserter som blir spilt da i stedet. Og da går det jo selvfølgelig ikke an å sende hilsener, så da kan man jo vente med det til etter 15. juli. Det er en del som er på ferie og som ikke ser på ønskesangen også. Noen har kanskje nettopp tid til å følge med på ønskesangen, nå når det er ferietid. Det er litt forskjellig. Men, vi får ikke gjort alle til laks, men vi gjør så godt vi kan. Den første sangen i dag, det er en hilsen til alle i sommer, også de som ikke har det så bra. Og så får jeg en hilsen, det er fra Anne Grete. Og hun har ønsket en sang med Ludvig Marinius Carlsen, og den heter Barnabønn. Fra den tid som borta er, du et minne med deg bær, som ei blekna astenåren drar forbi. Hvor du bad i natt om bønn, varje kveld i skymningssjø, aldri glemmer du den frid du fann der i. Gud som haver barnen kjær, se til meg som liten nær, det var bønnen som du ba när vi var små. Lyckan kommer, lyckan går, den Gud älskar lyckan får. Ber du än den bönen som du lärde då? Många år ifrån dig gått, du förlorat det du fått av den trygghet som var din en gång i tiden. Men barndomsdagar finns ej mer, dem du aldrig återser. Men den bön du minns kan ännu skänka fri. Gud som haver barnen kär, se till mig som liten när, det var bönen som du bad när vi var små. Lyckan kommer, lyckan går, den Gud älskar lyckan får. Ber du än den bönen som du lärde då? Som haver barnen kär, se till mig som liten när, det var bönen som du bad när vi var små. Lyckan kommer, lyckan går, den Gud älskar lyckan får. Ber du än
den bönen som du lärde då. Ja, neste mail som jeg har fått her, står det, her kommer tre bursdagshilsener til Arneberg, og det er vel postnummer 2266, står det her. Det er Ragnhild Hodøl, som fyller år 2. juli, Else Grønvold og Jan Jørgensen, begge 3. juli, og hilsen den kommer ifra Tore Håkonsen, som bor i Kuranveien på Flisa. Han er det som sender til dere. Så er det en gratulasjon. Så mye på etterskudd, beklager da, Synnøve Haugen Tobru, som fylte 80 år. Det gjorde du 17. juni. Og Marte Lilleng på Gjøvik, som fylte 87 år den 24. juni. Ønsker dere Guds rike velsignelse. Likeså så sender jeg en hilsen til Ingrid Bolsveen på Gjøvik med ønske om en god sommer. Og det er hilsen ifra Berit Onsrud Slinning, som har ønsket en sang som vel er hørt av mange og sunget av mange. «Når jeg ser min kjære frelser», og det er Anita Hovden og Kristina Hovden Lindberg som synger. Kjære frelse, død for meg på Golgata. Se hvor tungt min Herre kjemper, mens for meg han livet gav.
Ja, nå vi akkurat ferdig med teltmøtene som var på Varna Evangeliesenter, som ble besøkt av mange. Mye fin forkynnelse, og det var sangmøter langt inn i midnatten. Det var i hvert fall mange som holdt ut og tok del i møtene. Og det var veldig fint at så mange kom. Og det har sikkert vært mange møter rundt omkring i vårt land. Og flere blir det jo nå fremover når det er ferie, det er stevner rundt omkring. Så må bare følge med på annonseringer, så du ser at det er kanskje noe som er i nærheten av der du nettopp befinner deg. For det er viktig. Her er det en hilsen. Det er en gratulasjon til mitt kjære barnebarn, står det. Tormod Johanne Sørestad, som gratuleres med 22-årsdagen i dag, 1. juli. Han er en god gutt til mormor. Håper du får en fin og gild dag. Og det er sangønske i mine barneår. Jeg hørte så titt om Jesus, og det er Anita og Steinar Aldersjøen som synger. Og samtidig da. Steinar, han fyller 45 år, og vi vil gjerne gratulere. Dette har jo vært evangeliesenterarbeidere gjennom mange år, egentlig. Og nå har de et annet yrke, begge to. Men i hvert fall, ingen er glemt. Steinar, vi gratulerer, og da lytter vi til denne sangen. I barneår jeg hørte titt om himlen. Jeg undret om det var virkelighet. At der var en bolig så herlig. Et sted bakom himmelens vegg. I undring jeg tenkte, kan jeg nå dit? Vår Jesus sin gledesdag gå inn. Jeg fikk i åndens skue synger. Nå ser jeg himlen, vilket herlig sted. Himlen full av kjærlighet. Å, det gir meg lyst å komme dit. Himlen er evig. Himlen. Sangen skal nå alle toner. Ja, himlen, det blir et herlig sted. Nå ser jeg himlen, vilket herlig sted. Himlen full av kjærlighet. Himlen.
her er det også en mail da, ifra en kjent dame. Her står det øverst. Det var heia til meg, og Guds fred til meg og alle mine kjære. Og i dag så ønsker jeg å sende en sang, står det, til Inger Vollvik, søstra Ragna Auseth, Marit Bjørklimo, Britt Solbu, Laura Oliversen, Oddbjørg Klingenberg, søstra til Ingfrid, og Hilma Storskare, datter til Inger Helien, Unni Bergfall, Ragna Thorsen, Sølvi Rødseth, Britt Sørli, Britt Øyen. Ønsker dere alle Guds fred. Og så er det et bibelvers som du må slå opp i Bibelen din, og så lese i Markus 11, 49-52 i navnet Jesus. Amen. Så har hun ønsket da en sang, navnet Jesus blekner aldri. Og så takke for et godt program, og det var Helen som bor oppe i Orkanger. Og her er det et kort med en hilsen til min kjære gode venninne Greta Ludvigsen på Kråkerøy, med ønske om en god helg og en flott sommer. En sang med Jostein hadde vært veldig fint, og så ønsker hun å få tilsendt «Ennå er det håp til deg», og det skal vi besørge. Det er Marita som har sendt inn dette. Og foran på kortet, la oss alltid møte hverandre med et smil, for smilet er starten på kjærlighet. Og vet du hvem som har sagt det? Det er vel en dame vi har hørt om, Moder Teresa, står det under. Og da lytter vi til sentermusikken som synger «Navnet Jesus blekner aldri». Jesus.
Her er det også et flott rosekort da. Rosene de står i flor rundt omkring i vårt land nå i alle slags nydelige farver. Dette her kommer ifra Hamar. Jeg vil først takke for et koselig og fint program som blir sendt lørdag klokken 18-19. Og ja, så det skal jeg hoppe over den linja under der, tenker jeg, for den var litt personlig. Jeg ønsker å sende en hilsen til min kjære søster som ligger syk. Håper du snart er på bena igjen. Er så glad i deg. Håper du kan sende den vakre sangen som du synger sammen med Ludvig. Kommer med klem ifra Åse Holmen da, som bor på Hamar. Og så var det et ønske til min kjære Edel Mai Storvold med 73-årsdagen den 28. juni. Vi hører ofte på ønskesangen og koser oss med fine sanger. Vi har vært så heldige å få være med dere til Israel i 1999, står det. Helt fantastisk tur med deg og Ludvig. Ja, årene går, men det er godt vi har gode minner. Vi glemmer den aldri, sier de. Og det er hilsen fra Stein Sariberge. Og da skal vi komme tilbake til ønskesangen. Her er det også en hilsen til alle på Vea sykehjem på Karmøy. Der sitter det mange og hører på ønskesangen nå. Deriblant Jenny Leirvåg, som fylte 88 år sist tirsdag. Gratulerer med vel overstått dag. Hilsen kommer fra Borgil, som også hilser til de andre hun deler stue med på sykehjemmet. For eksempel Edel Rasmussen og Harald Eikeland, og alle de kjekke pleierne. En god plass å være når helsa svikter. Så får Lillian og Anfinn Lislevann gratulasjoner med bursdag lørdag 24. juni, var det. Og vi gleder oss til feiringen på søndag. Da er vel det over, tenker jeg. Det var en kjærlig hilsen fra Britta Lislevann med familie. Og da var det den sangen Himmelosen. Og nå er det jo så mye båter ute på sjøer og elver og overalt. Så man kan kanskje lett forstå teksten i denne sangen nå da. Store båter, de må jo alltid ha en mindre båt foran med losen ombord for å lede dette skipet ut i større vann. Den gjennom sånne trange pass, og jeg vet ute i Drammensfjorden ved Svelvik, og der er det ganske trangt. Men da må man ha en som leder an foran, og så kommer man ut i åpen sjø eller fjord da. Og da seiler skuta så trygt videre. Men viktig å ha losen ombord. Fylte hjerte og sinn.
ett lysande fyrtorn jag står. Evig förtapelse föran mig låg. Närmare, närmare bränningens brus. Hoppet om räddning sunket i grus. Då kommer Jesus den himmelske los. Entret min livsbåt, vorandret min kurs. Slättet min synd, mina fejl. Gav mig en ny båt med ror och med sejl. Främmad jag ständer mot himmelens strand. Snart är jag främme, snart går jag i land. Jesus, min frälser, jag lovpriser dig. Tack att du frälste en synder som mig. Stormen har stillat, mitt hjärte har fred. Her er det nydelige blomsterbilder. Håper på en fin sommerferie, ønskes alle da. Og jeg vil også ønske min kjære hjelpsomme venninne Åse Krag hjertelig til lykke med 79-årsdagen. Det er riktig nok den 5. august, og håper du får en god sommer. Vennlig hilsen Leona. Og ja. Så var det et annet flott blomsterkort også. Takk for alle disse fine sangene du gleder oss alle med. Ha en god sommer. Tusen takk for det. Og jeg ønsker å sende en gratulasjon til lillemor Rode i Søgne. Hun blir 85 år den 10. juli. Ønsker å høre det gamle bedehuset med fiskalaget. Den vil passe henne så godt. Takk. Masse hilsninger kommer fra Margit Solveig. Og så var det en mail hvor det står: vil ønske vår gode pappa Ole Skårland til lykke med 85-årsdagen. Det var 30. juni. Og mamma Gerda Skårland som fylte 85 år i februar. Barn, svigerbarn, barnebarn gleder seg til å feire dagen med dere. Dere er så gode og snille, og vi er veldig glad i dere. Ønsker å få høre. Ja, og det var hilsen barn med familie. Og det var Anna Skårland som hadde sendt inn det. Og da er det det gamle bedehuset da, med fiskalaget. I mitt kjære barndomsminne er et gammelt bedehus, hvor slekt og venner samlet seg for Gud. Der en sangevangelist brakte vekkelsene sus og formante oss med kjærlighetens bud. Vi ble kledd i søndagsklærne og satt stille ute nord. Og jeg husker hvordan sangen tonet frem. Og når overstemmen løp i en høy sopran fra mor, åpnet døren seg på gløtt. Det vil stå dette
søndag var det kaffetår å få, og det duftet fra et herlig kakebord. Alle barna lekte sorgløst med hverandre da som nå, og jeg tenkte aldri på at jeg ble stor. Det vil stå dette gamle bedehuset som symbol. Her er det flere vakre kort. Hold på å glemme mine venner. Litt sent, men godt ment. Gratulerer. Det var da Louisa Vea, 13. juni. Liv Marit, søster, 19. juni. Marit Tangjær, 23. juni. Og Lise Karlsen, 23. juni. Det var ifra Arna Likne Stol på Karmøy, som hadde sendt inn det. Og på mailen her står det: «Tirsdag 4. juli fyller datteren min Eva Johansen i Drammen 37 år. Kjære Eva-mor, håper du får en koselig og opplevelsesrik feiring av bursdagen din, sammen med familien og kattepusene dine. Stor god klem og varme tanke fra han pappa Arne Bæresvensen på Rena. Og vil samtidig få sende en hilsen til mine tre gutter, Pål Einar på Rena, Bjørn Arne på Gol og Ole Kristian i Drammen. Og to kjekke damer i Rakkestad, Elin Lindgård og Jorunn Lindgård Rønningen. Og ønsker alle en god, varm og solrik sommer. Vil avslutte med å ønske Evangeliesenteret lykke til med årets landstevne, som starter 23. juli. Jeg deltok selv første gang på stevnet i 1996 sammen med ungene, og var blant annet til stede under åpningen av Østerbohallen i 1998. Og etter det har det blitt mange turer ned til Østerbo til møte både i hallen og i Evangeliekirken. Kanskje i år også. God sommer til alle som hører på ønskesangen i dag. Hilsen altså fra han Arne på Rena.» Og da er det veldig fint å være takknemlig, at vi ikke glemmer å takke. Og det er jo nettopp den sangen han ønsker. «Jeg takker deg, Gud, hvor velsignet jeg er», og sender videre. Og det er Synnøve Aanensen som synger. Alle andre som ser meg når jeg kjemper meg fram, de ser at jeg mangler, og det er mitt hjerte er glede, om de kunne se deg. Jeg vil takke deg, Gud, hvor velsignet jeg er. For jeg har tak over hodet, seng hvor jeg finner ro. Det er mat satt på bordet, mine føtter. Jeg har livet
seng hvor jeg finner håp. Det matsatt på bordet, mine føtter og sko. Gud, du ga meg familie, kjærligheten nær. Jeg vil takke deg, Gud, hvor velsignet jeg er. Ja, det ikke måte på hilsninger. Her fikk jeg også en hilsen fra Elin fra Vegårshei. Tusen takk for det. Og så var det et fint kort her som til Maybel Erdal. Jeg vil ønske deg velsignet 60-årsdag den 10. juli med sangen «Gjennom ild og gjennom vann». Kjærlig hilsen kommer ifra din mor. Og da lytter vi til Veronica Larsen som synger «Gjennom ild og gjennom vann». Hvorfor bruser min sjel? Jeg har jo satt min lit til deg. Men min trengsel virker evig. Kom i hu, min sorg er stor. Gjennom ild og gjennom vann, gjennom daler over fjell, gjennom mørkrets tunge skyer, har du lovt å være med. Når jeg vandrer i Tåredalen, gjør du det til et kildevann. Men mine prøvelser er store, gjør min utgang til min del. Gjennom ild og gjennom vann, gjennom daler over fjell, gjennom mørkrets tunge skyer, har du lovt å være med. Hvorfor virker jeg så svak? Jeg har jo styrken min i deg. Nå vil jeg vandre i din seier. Se din nåde til meg. Gjennom ild og gjennom vann, gjennom daler over fjell, gjennom mørkrets tunge skyer.
Her var også et fint kort med gratulerer. Og jeg vil så gjerne sende en hilsen til alle på Evangeliesenteret. Og jeg ønsker å høre Hilde Nordvik synge Tilgitt. Takk for at dere betyr så mye for så mange. For Gud sendte ikke sin sønn til verden for å dømme verden, men for at verden skulle bli frelst ved ham. Og det kan du få bekreftelse på å lese her riktig i Johannes 3, 16. Den lille bibelen da, i bibelen din. Og hilsen kommer fra Margaret Aamodt. Og da lytter vi nettopp til Hilde som synger Tilgitt. Livet blir ikke alltid som vi tenker. Synd og skam kommer inn i vårt liv. Det begynner med helt uskyldig moro, men til sist så er vi fanget i vår synd. Tilgitt, ja, jeg er tilgitt. Tenk, hvilken nåde så stor. Tilgitt, ja, jeg er tilgitt. For han kastet all synd i grensens vei. Jeg var bunn. Her sitter jeg og ser på et kort her. Det var en veldig vakker kirke da. Og den er fra Milwaukee i Wisconsin. Og der har jeg faktisk røtter, eller oldefaren min, han bosatte seg der da. Og det var jo så rart at dette kortet var derifra. Og så fikk jeg jo gratulasjoner på bursdagen min også.
Og for hun sier det at datteren min og jeg har vært i Amerika, så jeg sender deg og dine en hilsen derfra. Og så får du ønske en plate selv, og det er Lisa Nygaard fra Holmestrand. Og så har hun sendt meg et brev. Hvis det går an, så sender jeg også en hilsen til Bodil og Kåre Edvardsen i Moelv. Kåre var 80 år den 31. mai, og det var altså Lise fra Holmestrand. Jeg vil gjerne få ønske min kjære samboer Vigdis Nilsen med en sang med Emilia Lindberg. Og da er det en som heter Ingen annen vei. Tusen hjertelig takk for at du vil være min kjære Vigdis. Og til vår familie og alle vennene våre. Jeg elsker deg så høyt, min kjære Vigdis, fra Jan Einar Nerheim. Det var en veldig kjærlighetserklæring det der, men det er jo godt å si at man er glad i hverandre, og man kan kanskje ikke få sagt det for ofte. Så kanskje du tenker på noen som du burde ha sagt det til, så må du skynde deg når anledningen er der. I hvert fall så var det siste sangen i dag med Emilia Lindberg. Og hun er jo å høre rundt omkring hele Norge for tiden og har et veldig tett program. Og vi er jo så glad for det, vi har henne på opptak og kan sende konserter med henne utover sommeren også. Så dere har noe å glede dere til. Så vil jeg takke for meg, og så vil jeg ønske dere en riktig god sommer da, i og med at jeg ikke kommer her på et par lørdager. Og må dere bare nyte det fine været, og sommeren går så fort. Og gi dere tid og hvile med familie og venner. Det er viktig å pleie vennskap også. Så ønsker jeg dere Guds rike velsignelse. Og så håper jeg jo at vi ses igjen litt senere ut på sommeren. Ingen annan väg ska leda mig hem dit där du bor. Jag har det på känn. Ingen annan väg är vägen för mig. Jag vet vad jag tror, jag ska nå himmelen. Som han valde en annan väg. Om än det går över berg genom dal, du håller min hand, därför sjunger jag glad. Att du är god emot mig, himlen öppnade sig, så jag fortsätter att gå med på väg över hav, över land. Jag längtar att se dig vid himmelens strand. För jag går på din väg, den som bär mig var dag. Vill du följa med, det som krävs är ett ja. För jag vill